prosjekt. Grunnen til at jeg har fått dette prosjektet som min masteroppgave fordi det har faktisk en veldig interessant bakgrunn. Levestandarden i den vestlige verden har økt veldig raskt de siste århundrene, og nå blir også den østlige verden å få høy levestandard. Dette høres veldig flott ut, for da kan man få frihet til å kjøpe hva man vil og spise hva man vil, men dessverre så har det en stor bakside. Fedme, diabetes, hjerte-karsykdommer og kreft. En studie fra 2007 viste at det tilfellet av fedme har triplet seg de siste 50 årene i Amerika, og for diabetes type 2 så er tallet like mørke. En annen studie viste at i Asia så har det triplet seg de siste 30 årene. Og som vi vet så er disse to sykdommene sykdommer som kan føre med seg andre sykdommer, som for eksempel hjerte-karsykdommer og kreft. Og dette er jo ledende dødsårsakene i verden i dag. Så det er jo ingen tvil om at det må bli gjort. Men hva skal vi gjøre? Skal vi drive med holdningskampanjer og si at du må begynne å trene mer, du må spise sunnere? Eller kanskje vi skal forby alle usunne produkter og tvinge folk til å spise sunnere? Som vi alle vet, så er det lettere å få folk til å ta en pille enn det er å få dem til å skifte livsstil. Og det her er det LXR Project kommer inn. LXR står for leverex-reseptor, og er to proteiner som finnes overalt i kroppen, men i hovedsak i leveren. De ble oppdaget på midten av 90-tallet, men det var ikke før på 2000-tallet at vi fant ut hva slags funksjon de hadde. Og det viser seg at de er med i utallige funksjoner i kroppen, men da i hovedsak i metaboliske prosesser som involverer kolesterol, sukker og kreft. Nei, fett, ikke kreft. Så da er jo disse proteinene naturlig gode forskningsobjekter for nettopp sykdommer relatert til kolesterol, sukker og fett. Og det viser seg ved forskning at det faktisk, hvis man aktiverer LXR, så vil forekomsten av en sykdom gå ned, men forekomsten av en annen sykdom vil gå opp. Så for å få den kun positive effekten av LXR, er det viktig å vite hvordan de ser ut. I The LXR Project skal jeg bruke røntgenkrystallografi for å ta et bilde av disse proteinene bundet i samme signalbruker. Dette er en teknikk til å skyte røntgenstrålet på en krystall bestående av proteinene og signalbrukere. Og røntgenfilmen man da får ut er en slags kart over hvor alle atomene befinner seg i proteinet, slik at man kan modellere en 3D-modell av hvordan dette proteinet ser ut. Forhåpentligvis vil det jeg kommer fram til i The LXR Project kunne bli brukt til å lage nye medisiner i fremtiden, slik at man faktisk bare trenger å ta én pille. Takk for meg.